Jeg heter Kristoffer Sacco, og jeg er 27 år. Kommer opprinnelig fra Oslo, Ammerud, the place to be. Men bor i Fredstad, trives som juling. Halla, halla! Hva skjer? Er du nebb, eller? Nebb-nebbesen, eller? Lange, flate baller, ruller og tuter. Det er så deilig å si det. Vennene mine ville nok beskrivet meg som en følsom, hyggelig og caring person. Jeg bryr meg veldig mye om folk, og jeg elsker dyr. Har 11 katter, 2 hunder og et akvarium. Jeg superallergisk, men I don't give a shit, for de gir meg så mye kjærlighet. Sang og musikk, det min passion. Det å kunne stå på en scene, det så fantastisk følelse å bare uttrykke meg gjennom musikk. Enten det sorg, latter, hva som helst. Det min største terapi. Det å ta tøffe valg, og det at jeg veldig godtroende, det tror jeg kan spanke meg litt i assen. Det spankelsen etterpå, liksom. Så altså, tipset jeg har fått fra kjæresten min, det rett og slett, vær deg selv. Da tror jeg du kommer langt. Og ikke gjør noe tull. Det beste du kan gjøre inn på Paradise rett og slett å bare følge hjertet. Bare dunk, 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 dunk. Hva sier han, liksom? Det spankelsen, liksom.